Hei alle sammen. Ja, takk for fantastisk overveldende, overstrømmende respons. Hei alle sammen. Dere forventer et halleluja, vet du, siden det er en pinsepastor som står her. Men jeg sier hei, det går bra det. Ja. Vi er mennesker allihop. Nordmenn stort sett. Fint å være her sammen med Oase for å feire 40 år. Det har vært en stor applaus. Oase, 40 år. Wow. Mitt navn er Frank Erlandsen. Jeg er pastor her i Betel. Og jeg må bare si det er en stor ære å få lov til å være vertskap for Oase, som nå reiser og turnerer landet for å feire 40 år. Jeg er litt opptatt av historie. Synes det er spennende å se litt på historie. Jeg har veldig sansen for de som var med å starte opp Oase. Jens Petter Jørgensen, for eksempel. Hvilken mann. Og Jan Gossner og Søvik. Oddvar Søvik. Nydelige folk. De var med i Trefoldighetskirken, tror jeg. Og alle tre. Noen av pionerene. Og jeg har det veldig moro med han Jens Petter Jørgensen, for han er jo fan av Start idrettsklubb. Og han sier selv at det er med å hjelpe han i bønnelivet, sier han. Og det forstår vi jo, når vi vet hvem Start er. Det er litt enklere å holde med Rosenborg da, kan du si. I dag så har vi Eivind Arnevåg, tidligere både Lillestrøm og Vålerenga spiller, som skal preke her i dag. Men siden Rosenborg vant 3-0 på en dårlig dag i går, så kommer det til å gå veldig bra. Vi er full av nåde her i dag, skjønner du. Fordi det gikk så innmari bra i går. Eivind Arnevåg, hjertelig velkommen. La oss gi Eivind en stor applaus. Og så er det Inga Birgitte Knudsen som skal lede oss gjennom denne gudstjenesten her. Og så har vi lovsangere og musikere fra Oase som skal være med og lede oss i lovsang, lovprisning og tilbedelse. Det er jo en takkegudstjeneste det her. Det er jo en takkegudstjeneste for 40 års Guds trofasthet og Guds nåde og Guds initiativ til å starte en fornyende frisk vind over landet vårt. I 1977 så var det i Storsalen noen tørste lutherske prester, og Jens Petter Jørgensen var en av dem. Jeg tror Oddvar Søvik og Jan Gossner også var til stede. Samtidig, her var i februar i 1977, samtidig så hadde predikantkonferansen i pinsebevegelsen sin, predikanten i pinsebevegelsen sin predikantkonferanse, hvor de diskuterte dette med den karismatiske bevegelsen. Og noen opplevde at det som skjedde nå, både i katolsk og luthersk sammenheng, noen opplevde dette som oppfyllelsen av Joel 3. Min far var blant dem, som priste Gud og takket Gud for at katolikker og lutheranere blir fulle av den hellige ånd. Så var det noen andre som hadde litt trøbbel med læra i forhold til dette her, og det skapte litt trøbbel. Men det som jeg synes er moro da, det er at samtidig som pinsebevegelsen diskuterte dette med den hellige ånd over all kjød, så fylte Gud luthersk kjøtt bare rett rundt kvartalet. Er ikke det moro? Det forteller meg nemlig at Jesus må jo ha hatt rett når han sier vinden blåser dit den vil. Ingen av oss kan fange vinden. Men tenk at vi har blitt fanget av vinden. Og så blir vi drevet av vinden, og vinden i denne sammenheng er den hellige ånd. Det er ruach, det er pneuma, som betyr både vind og ånd. Vinden blåser dit den vil. Så land, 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 hør Herrens ord. Vinden blåser dit den vil. Så pinsevenner som trodde de hadde monopol på den hellige ånd, de tok feil, og all folket sa: ingen kan ha monopol på den hellige ånd, men det er en fordel at han har monopol på oss. For vi er en hellige ånds tempel. Og hør, han driver ikke med framleie. Han vil ha bygningen for seg selv. Og han er mer enn nok person til å fylle hele huset med Guds herlighet. Så med disse tanker her, så ønsker jeg dere hjertelig velkommen til Betel her i Trondheim. Jeg ønsker allerede å takke Tarjei Søvin, som er pastor i Misjonskirken, for nydelig koordinering her lokalt. Skal vi gi han en stor applaus. Tarjei Søvin, takk skal du ha.
Och så har vi en avtal om att vi ska dela kollekten 50-50. Mellan Betel och AC och jag syns det är väldigt grejt att ha sånt ting på plats liksom och veta vad är greja för då kan jag se si, allt går till AC idag. Så vi samlar in ett jubileumsoffer, en jubileumskollekt till AC för låt mig bara se si, som tredje generations pinsevän, jag är så begeistrad för AC. Jag är så begeistrad för att den helige ande verkar i hela landet. Kära dere, det är tid för att tillbe och prisa och lova Gud. Låt oss resa oss och så kommer sanger och musiker fram här och ska ta oss med i lovsang. Så vill vi ge ära till han som tillkommer all ära. Sang och starta denna söndagen med och tusen tack för varm välkomst. Och jag vill bara önska er välkommen till det sista mötet på Oase sin hoppsturné 2020. För en fantastisk vecka det har varit på så många måter. Jag heter Inga Bitte som
du nevnte. Og jeg har sammen med en som heter Einar Ekerhovd fått lov til å så lede det teamet som har reist fra Bergen opp til Innvik, via Ålesund og Molde og landet her i Trondheim. Og så riktig det er at det er her vi havner til slutt. Det er det, og jeg tror Eivind kanskje kommer til å si litt mer om det. Ja. Og Eivind Arnevåg, han har ledet et annet team, og jeg kommer nesten ikke på alle plassene du har vært innom. Du kan ta det, han tar det etterpå. Men vi har vært ulike team som har vært rundt i landet vårt. Og vi har hatt ca. 25 møter på 17 ulike steder i løpet av denne uken. Og det har vært fantastisk. Men det, en av de tingene som har gjort sterkest inntrykk på meg i løpet av denne uken, er for det første den åpenheten som vi har møtt i de ulike menighetene og plassene vi har kommet til. Men ikke minst dette her med at på alle møtene så har vi vært sammen med mennesker fra ulike menigheter. Og jeg tror at det er noe som Gud har behag i. At vi kommer sammen som Guds folk på tvers av og på tross av og til. Og tilber sammen og ber sammen. Og det har vært utrolig sterkt å få lov til å være med på. Som du nevnte, så fyller Oase 40 år i år, og jeg også fylte 40 år i mars. Og både meg og Oase, vi er litt fornærmet om at ikke vi fikk feire bursdagen vår, sånn som jeg hører og bør. Så jeg fikk gaver på døren gjennom et kosteskaft. Så det var liksom herlig. Det var liksom da akkurat Norge hadde stengt ned. Det var i mars. Så det var også en måte å feire på. Men så har jeg tenkt, jeg tror kanskje jeg er litt mer fornærmet enn det Oase er. Men for en herlig måte å få feire 40 år ved å reise ut i landet og ta Oase med ut der du bor. Det er så riktig at det var det som skjedde. Og du nevnte Jens Petter Jørgensen, og han har jeg jo reflektert litt over. For før vi reiste ut forrige lørdag, så hørte jeg et intervju med han på en podcast som jeg tror ligger ute på Oase sin side. Der han snakker litt om hvordan det hele startet. Og han beskriver at det var noen som kom sammen med en lengsel og en nød etter å se mennesker forvandle. De søkte ikke først og fremst kraftige manifestasjoner og store ting, men de søkte og lengtet til den kraften som må til for at evangeliet skal nå ut, og den kraften som må til for at hjertet skal bli forandret. Og de ba, og de søkte, og de fikk oppleve det han beskriver som en omvendelsesvekkelse. Og så har jeg tenkt, når jeg har reist rundt i Norge denne uken, at vet du, det er det vi trenger på nytt i landet vårt. 40 år senere så er vi tilbake der, føler jeg, at vi trenger en ny omvendelsesvekkelse i landet vårt. Og den enigheten som jeg har sett denne uken, og de glimtene av at det er mennesker som på nytt kjenner en nød og lengsel etter å be, etter å søke vår himmelske far, for at han på nytt kan øse ut sin ånd over landet vårt. Det gir meg sånn håp og forventning til det som ligger foran oss som land og som Guds folk. Og som jeg nevnte i går, det er sikkert noen av dere samme som var der i går, men jeg nevnte et bibelvers. For når vi i Oase satt oss ned og ba i fjor, i september, så satt vi oss ned og så ba vi, Gud, hva vil du for Oase neste sommer? Og da var det et vers som gikk litt igjen, og det er 2. Krønikabok, kapittel 7, vers 13-15. Så når vi planla Oase denne sommeren, så planla vi litt med de versene i bakhodet, at det var noen temaer som skulle gå igjen i løpet av Oase-uken. Men disse versene har vi tatt med oss ut i Norge denne sommeren, og jeg har lyst til å lese det også for dere. For der står det, når jeg lukker himmelen så det ikke kommer regn, eller når jeg befaler gresshoppet å fortære landet, eller når jeg sender pest blant mitt folk, hvis da mitt folk, som er kalt med mitt navn, ydmyker seg, ber og søker mitt ansikt og vender om fra sin onde ferd, da skal jeg høre fra himmelen, og tilgi deres synd og lege deres land. Nå skal mine øyne være åpne, og mine ører skal lytte til den bønnen som blir bedt på dette sted. Så vi har en nådig Gud som står med åpne armer for å ta imot oss og høre vår bønn når vi kommer frem for han. Så la oss bare legge dette møtet her i Guds hender. Himmelske Far, jeg har lyst til å takke deg for det vi har fått lov til å være med på denne uken. Takk for at du ga oss en visjon og et kall, og takk for at du har vært trofast. At vi har fått lov til å gå i ferdiglagte gjerninger. Jeg takker deg for at det som skjer når vi kommer sammen på tvers av menigheter og kommer sammen i enhet til troende, er så mye større enn det vi kan forstå. Og
Jeg ber, Herre, for disse versene som vi nå leste, at du hjelper oss til å ta disse versene på alvor. Ta disse versene inn, og at vi blir et folk som gjør noe med det, som søker deg sammen. Og vi ber om en ny vekkelse, omvendelsesvekkelse over landet vårt. Vi ber om det, Herre, for vi trenger det. Jeg bare velsigner denne menigheten i Jesu navn. Jeg velsigner denne byen i Jesu navn. Og jeg takker deg for at vi skal få lov til å være her samlet nå. Jeg ber om at du velsigner denne stunden og la ditt nærvær være her sammen med oss. Amen. Når du kommer på et oasestevne i Fredrikstad, som vi har vært de siste årene, så prøver jo vi å inspirere på mange ulike måter. Da kom opp du, Håvard. Og en av de måtene som vi ønsker å inspirere på, er jo å vise til noen bøker, for der er det mye inspirasjon å hente. Og du har med deg noen bøker som jeg kan gå god for å skulle til å si, for jeg har lest noen av dem selv. De er veldig bra. Ja. God morgen. Ja. Dere var oppvarmet, så hører jeg. Mitt navn er Håvard Sand, jeg jobber for Proklamedia, og vi har vært så heldige å få være med på denne turnéen fra Innvik og opp hit, og selge bøker og formidle Guds ord igjen på den måten. Men vi begynte egentlig forrige helg på Selja, og det er litt spesielt for meg å være her i dag med det utgangspunktet. For de var til Selja, de første keltiske kristne kom og ba sine bønner, og sang sine lovsanger. Og når Olav den Hellige kom fra England, så var det av alle steder den lille øya han havna på. Og det står i Snorre at han gled ned. Han knelte på den øya. Og akkurat som de bønnene som var dynket i jorden, gikk over på han. Og kanskje var det sånn at de fikk sitt fulle utslag når han en dag ble begravet litt lenger nede i gata her, og mirakler begynte å skje. Og derfor er det veldig spesielt at i dag så vi blir ledet i lovsang av Hildegunn fra Selje. Hun går mange generasjoner, bringer lovsangene tilbake derifra. Så jeg måtte bare ha det som innledning her, for det ble så spesielt for meg. Og så, hvis vi går noen hundre år etter det igjen, så var det en ny sang som lød. Jesus, din søte forening og smake. En ung bondegutt som uttrykte sin lengsel etter Gud. Og så åpnet himmelen seg, og ånden falt, og han sa, det var en herlighet som ingen tunge kan beskrive. Og så ble Norge forvandlet. Jeg kaller det sangen som vekket Norge. Kjøp boken. Alf Magnus har skrevet en ny bok nå. Den blir kanskje omtalt som den beste boken som er skrevet om Hans Nielsen Hauge. Les den og bli inspirert. Og så har vi en bok her som er skrevet av Johannes Hartel. Han er en brann i hjertet. Han er leder det største 24-7 bønnearbeidet i Europa. Han har skrevet en fantastisk bok om bønn, sin reise inn i bønn. Og siden Tarjei Sivin er nevnt her, så kan jeg lese hva han skriver på baksiden her. Det er lenge siden jeg har lest en så inspirerende bok om bønn. Den vitner om, kaller og frister til et fordypet bønneliv. Den er annerledes på en forfriskende måte. Dessuten skriver Johannes Hartel poetisk og vakkert, anbefales. For det er sånn at noen av disse karismatiske forfatterne, de har et budskap, men de er ikke så veldig litterært dyktige til å få det ned på papiret. Så det er så deilig å lese en bok som også er vakkert skrevet om bønn. Så den anbefales sterkt. Og så den siste boka her. Åndens ild og vekkelse. Om vekkelsen på hebridene. Og Inga Birgitte refererte til, det er for vekkelsen på hebridene, Inga Birgitte refererte til andre krøniker 7.14. Og det som skjedde i den vekkelsen var at de følte Gud talte til dem om det ordet. Det ble et remår, så følte de det var en utfordring fra Gud, at de kunne gå inn i en pakt med Gud. Hvis de omvendte seg, så ville Gud komme og lege landet. Og det er få bøker som beskriver sammenhengen mellom bønn og vekkelse så dramatisk som denne. Og en av de sterke scenene er når de har det første møtet.
De tror gjennombruddet har kommet, men så skjer det ingenting. Trekker de seg ut i en hytte, ber til klokka tre om natten, så faller Guds ånd. Og vet du hva? Når de gikk ut på veiene etterpå, tre om natta, så var det lys i alle hus. Og mennesker knelte langs veien og ropte til Gud. Fordi Gud var kommet iblant dem. Jeg husker jeg hørte han som ledet den vekkelsen fortelle på en kassett en gang, hvordan han beskrev, han gikk ut under nattehimmelen og så hvordan mennesket knelte ned og ropte til Gud. Da var det som jeg hørte vekkelse. Disse tre bøkene, nå har jeg et helt spesielt tilbud i dag, en helt spesiell pris, for du skjønner, disse tre bøkene om bønn og vekkelse koster 777. Og det er ikke arrangert. Det var når noen kjøpte de tre bøkene, plutselig kom det opp 777. Og som en god karismatiker så tenker du, det må jo være Gud! Så da jeg mener, tre bøker om bønn og velgjørelse for 777. 7! Hva mer kan du si? Takk skal dere ha. Ja, det er herlig. Eivind, du har noe på hjertet. Du har alltid noe på hjertet, du. Ja, jeg har litt på hjertet. Det har du også. Så er det mange som har hatt noe på hjertet allerede her i kveld. I kveld, er det i kveld eller i dag? Jeg har vært på tur en uke, så jeg vet ikke helt om det er morgen eller kveld, men det er morgen, ja. Det er bra. Nei, Oase, 40 år. Vi drar ikke ut på turné for at vi skal få inn kollekt og penger til Oase. Så denne misjonen kom. Jeg skal fortelle litt om det etterpå, tror jeg. Så var det bare at vi ikke tror på at de pengene koster å dra ut med team og det ene og det andre og byer og låne kirker og leie hus. Det skal på plass. Og det tror jeg vi skal få til. Og så har vi på Oase en kollekt, et mål på 1,2 millioner på alle møtene. Vi har 10 møter da, på et vanlig Oase-stevne. Og de pengene får vi ikke i år. Men vi hadde en liten tanke om at hvis vi gir 10 kroner for alle årene Oase har vært, det er 400 kroner, og du kan gi det i 10 måneder, uten å bli fast giver, for da stopper det i 10 måneder, så er det faktisk, hvis 100 jubileumsgivere blir med på det, så er det 400 000. Og det er utrolig mye penger for Oase. Så det har vært på en måte litt sånn at vi har kalt ut, så har vi fått inn 80 og 85, tror jeg. Og det er ikke at jeg skal presse frem det i dag, men ja, mange har som vært på Oase her. Skal vi se? Ja, det virker som nesten halvparten omtrent. Dere vet hva det handler om. Og Frank har sagt mye bra om Oase. Det som nå er det viktigste for meg i Oase er faktisk barna mine. Hvis dere leser om Oase i vårt land, så står det ikke veldig mye positivt de siste 20 årene. Noen ganger ikke dagen heller. Så det man hører om Oase er jo ofte hvis det har glidd for langt mentaler eller har skjedd et eller annet, så blir det en sak. Og sånn var det i fjor også. Ikke sant? Dere vet hvordan det er. 2% av det Oase driver med, det står i media. Eller 3%. Og så er det greien der. Og så står det veldig lite om at det er barn og tenåringer. Men det som skjer på Oase er at vi kommer sammen også som familie, men også på tvers. Og mine to jenter da, Eline og Sofie, tror de var 3 år og 5 år, eller var på barneoase. De elsket å dra på Oase. Og så ble de bedt for da. Og fikk en erfaring av den hellige ånd som barn. Og da blir ikke den borte. Og på tenåase så blir det ungdommer frelst hvert eneste år. På tenåase, jeg har vært med ganske mange år. Hvert eneste år så blir vi nesten forundret over, var det så mange som valgte å komme frem og si, jeg vil følge Jesus. Så ikke tenk at vi skal bare gi til Oase, som mener han. Men vi gir til barna våre. Vi gir til tenåringene våre. For det er kanskje der det avgjørende er på Oase, er at de skal følge Jesus og ta imot den helligånds gave, som står i Apostlenes gjerning. Så det er Oase. Så hvis du ønsker å bare bli med på dette spleiselaget i forhold til denne turnéen, men ikke minst at det blir Oase der du bor, og jeg har reist en del i land, og vi ønsker å fortsette å reise ut,
Vi jobber med bønnehus, vi jobber med helligåndsseminar, vi kan gjøre mye forskjellig, men vi ønsker å være sammen med dere i forhold til det. Så hvis du ønsker å investere i Oase videre, så tar vi en kollekt nå, og så det et VIPS-nummer, 20764, som dere kan VIPSe til. Per Einar står der. Han fra Ler i Trøndelag, så han ikke farlig. Han kan dere gå til. Han har vært med hele veien som lydtekniker. Fantastisk arbeid for Oase. Der det en bankautomat, og du kan også gi cash der. Så tar vi et par minutter med kollekten nå. Herrens ild skal brenne. En illa tätt, ett folk är snett. Vi vandrar fram i bön till Gud. Hoppets sanger fyller landet. Visar vägen, vi ska hem. 2000 år har illen bränt. Vänd en natt till klara dag.
Då ska vi gå vidare i en lovsang. Ja. Lite sån här lite organisering här. Sissel. La oss komma framför Herren docka. Stå upp, bli lys, för ditt lys kommer och Herrens härlighet går upp över dig. Se, mørket dekker jorden, og det bekmørket over folkene. Men over deg skal Herren oppgå, og over deg skal hans herlighet åpenbare seg. Folkeslag skal vandre til ditt lys, og konger til den glans som gått opp over deg. Yeah.
Jeg ber ikke bare for disse, men også for dem som ved deres tro, eller som ved deres ord, kommer til tro på meg. At de alle må være ett, like som du, far, i meg, og jeg i deg. At også de må være ett i oss, for at verden skal tro at du har utsendt meg. Og den herlighet som du har gitt meg, har jeg gitt dem, for at de skal være ett, like som vi er ett. Jeg i dem, og du i meg. For at de fullkomment skal være gjort til ett. For at verden kan kjenne at du har utsendt meg, og elsket dem like som du har elsket meg. Far, jeg vil at de som du har gitt meg, skal være hos meg der jeg er, for at de skal se min herlighet som du har gitt meg, fordi du elsket meg før verdens grunnvoll ble lagt. Rettferdige far, verden har ikke kjent deg, men jeg har kjent deg. Og disse har erkjent at du har utsendt meg. Og jeg har kunngjort ditt navn for dem, og skal fortsatt kunngjøre det. For at den kjærlighet som du elsket meg med, skal være i dem, og jeg i dem. La din vilje skje. Så det ikke kommer regn, og når jeg befaler gresshoppene å fortære landet, og når jeg sender pest iblant mitt folk,
og så mitt folk som kalt med mitt navn, ydmyker seg og ber og søker mitt åsyn og omvender seg fra sine onde veier, da vil jeg høre i himmelen og tilgi deres synd og lege deres land. Nå skal mine øyne være opplatt og mine ører merke seg den bønn som stiger opp fra dette stedet. Og nå har jeg utvalgt og helliget dette huset for at mitt navn skal bo der til evig tid. Og mine øyne og mitt hjerte skal være der alle. Thank you.
for din kjærlighet, Jesus. Det er jo helt fantastisk å komme sammen og lovsynge igjen i stedet for å lovsynge via skjermen på Facebook eller på en eller annen livestream. Å være i rommet sammen, det er jo noe helt vidunderlig kraftfullt i det. Nå gleder vi til å høre deg, Eivind, det du har på hjertet. Jeg skal bare be for deg først. Kjære gode far, jeg takker deg for Eivind. Jeg takker deg for den visjonen som du la ned i han i mai. At han hadde frimodighet til å gå på det. Takk for det som vi har fått se skje denne sommeren. Nå ber jeg din velsignelse over han. Jeg ber om at du legger dine ord i hans munn og gir han til å tale ditt ord med glede og frimodighet og med kraft. Jeg ber for oss som hører på at du åpner våre ører så vi hører det du vil si til hver enkelt av oss i dag, Herre. I Jesu navn. Amen. Takk for det, Inga. Takk for det, Frank. Vase er opptatt av vann, vet du. Vi må fylle på. Jeg leste om under i kanan. Det står «Fyll karene med vann». Men når jeg leste det en gang, så stod det «Fyll karene med vann». Er det noen karer her som er fylt av ånden? Hvem er mest fylt av ånden? Er det damer eller menn? Hva sier dere? Er det noen som tør å si det? Damer, ja. Du påstår det, du også. Ja. Da er vi enige om det. Kanskje det handler litt om menn i dag også. Jeg var på en bønnekonferanse eller samling her for et par år siden. Ja. Det var veldig fint, og satt opp og ba for byen og sånn, og da kom det, altså Gud er veldig enkel med meg, jeg er en veldig enkel mann. Man taler veldig enkelt noen ganger på en sånn dumme rim, og det er så banalt at jeg noen ganger ikke tør å si det. Men sånn er jeg, og det er veldig bra for meg, for jeg trenger trygghet. Jeg har vært veldig mye redd i mitt liv, så Gud gir meg sånn trygghet på at dette er noe fra han, ofte. Så det takker jeg Gud for. Han skal ha æren på det. Men da fikk jeg bare at tronen skal hjem over Trondheim. Du tok den? Ja. Ja. Altså hans trone
Det er Jesus som sitter på tronen over Norge, men over Trondheim. Og han lengter etter at han skal få lov til å sitte øverst i Trondheim. På sin trone. For der er hans plass. Og så har vi på ulike måter tatt oppmerksomhet, tatt plassen, kanskje. Så det ber jeg om, og det tror jeg for. Så at han skal få æren, og uten han får lov til å sitte på tronen, og vi ydmyker oss, så skjer det veldig lite i Guds rike. Det er min erfaring. Jeg ikke mister mitt eget liv. Jeg kan snakke for meg selv i forhold til det. Og så var det et annet bilde jeg fikk egentlig, og det var at jeg så at gatene i Trondheim skulle strekes opp på nytt. Og det handler egentlig om at vi er kalt til å være et folk som velsigner hverandre. Menighetene våre, kristne, som vi ikke liker, naboer vi ikke liker. Naboer vi liker, kristne vi liker. Velsigne, velsigne. Og det er ikke sånn når man så på nytt, når man begynte å velsigne de ulike husene, de ulike menighetene i byen her, de ulike kristne. Det skjønner hva jeg mener. Når vi virkelig begynner å velsigne, i Jesu navn, så mange av oss har blitt inspirert av Roy Godwin og de to bøkene hans, Strømmer av nåde og velsignelsens vei. Det har gjort utrolig mye med mitt liv. Og at han kalte meg til å starte et bønnehus i Oslo, som har holdt på i 2 år. Jeg føler at vi har holdt på i 10 år, for Gud har jo vært så utrolig nær. Når vi begynner å velsigne hverandre i 3 og 4 grupper hver mandag, øve på å velsigne hverandre, da skjer det utrolig fine ting. Og vi tenker at vi har enhet, vi tenker kanskje at vi står sammen, og vi gjør det på mange måter. Men det var jo det som var tegnet. De var ett i sjel og sinn, samme sinn. Har vi det? Jeg er ikke så sikker. Fordi vi må øve på å velsigne så mye at vi, vet du hva som har skjedd på bønnehuset vårt? Vi har begynt å elske hverandre. Det er et litt stort ord. Men var det ikke det som var tegnet da? Se hvor de elsker hverandre. Og det merkes når folk elsker hverandre. Og kjærlighet er det alle suger etter og vil ha mer av og oppleve i alle typer relasjoner. Og det sang vi også. Det er bare Guds kjærlighet. Det er bare hans nåde og kjærlighet ved den hellige ånd, som kan gjøre at det skjer. Det er ikke noe vedtak, det er ikke noe vi skal bli enige om, men det er bare å komme sammen. På tvers av menigheter og meninger. Og derfor har det med bønnehus blitt en utrolig velsignelse flere steder. Og når vi startet denne turneren i Kragerø, og jeg på en måte vi fikk denne visjonen Inga sammen, og så står det at han sendte dem med 2 og 2. Så jeg tenkte at jeg orker ikke å dra alene og bære denne visjonen og bære Oase og turné. Og ja, det ble mye jobb, vet du. Når vi fikk en visjon, det skaffet meg utrolig mye jobb. For du skal ringe til mange steder og mange prester og pastor og menigheter for å høre om, kan vi komme til dere? Vi hadde satt et sånt løp på de ulike stedene fra Bergen og fra sør og øst. Og så tenkte jeg, har jeg noen venner? Så ringte jeg Roar da, fra Kragerø. Han har vært med hele veien. Han måtte dra nå til datteren sin i Åndalsnes, for hun skulle preke der i dag. Så står det at Jesus selv skulle være på de stedene. Og når jeg leste det, så tenkte jeg, dette kommer til å gå bra, Eivind. Slapp av. Jeg selv kommer til å være der. Før du kommer. Til Betel i kveld så har Jesus vært her. Og på alle de andre stedene vi har fått lov til å være. Jeg må bare si at det har vært nydelige møter på hvert eneste sted. Og det er fordi Jesus selv var der, og er der, og får plass til å være her. Og hvis ikke han er her, så kan vi finne på noe helt annet enn å være her. Men Jesus selv
har vært der, og folk har strømmet til forbønn, og det har skjedd så mye nydelige ting når Guds nærvær får lov til å være her. Og du er her. Du her? Det er ikke alltid så lett å være her. For det er så mye annet som gjør at vi ikke alltid klarer å være her. Så leste jeg Jesaja 4, rett etter vi fikk den visjonen. Sions fremtid, står det. Da skrev jeg Norges fremtid. Den dagen skal Herrens spire bli til herlighet og ære, og landets frukt til stolthet og heder for dem i Israel som slapp unna. Resten som er på Sion, resten i Norge, som er i Jerusalem, som er igjen i Trondheim, resten som skal kalles hellig, hver og en. Jerusalem, hver og en av oss som tror på Jesus, vi er hellig. Det er ikke alltid du føler deg sånn, hvertfall ikke jeg. Men det er navnet vi har fått på oss. Og vi er den siste resten i Norge. Og hvis ikke vi kommer sammen, og hvis ikke vi elsker hverandre, så kommer ikke folk til tro. Johannes 17, at vi alle skal ett, som hørte. Og det er noe av det Gud setter oss sammen i denne tiden, som jeg også får lov til å oppleve. Også på lederplan. Men det er ikke noen organisasjon. Det er ingen som kan lese om dette i avisa. For det er kun en relasjon. Kun et hjertespråk. Kun et samme sjel og sinn. At vi merker at vi er dønn avhengig av hverandre. Og så er vi også dønn avhengig av Hellig Ånd. Og den dagen vi forstår det, at vi er helt avhengig av hverandre, og av den Hellige Ånd, da skal jeg si at det skal merkes i ditt liv, i ditt indre, og den resten som er igjen. Så tenker jeg med, hvordan kommer Jesus tilbake på tronen i Trondheim? Hva er egentlig hindringene for det? Hva tenker du om det? Hva skal til egentlig? Det kan være mange ting. Men en ting som skinner fram hos meg, og det er ikke bare Trondheim, det er stolthet. Og da kommer jeg tilbake til oss menn. Er dere klare, menn, for å få dere en liten runde? Det begynner med meg, da. Vi skal se om det begynner med deg. Det står i Jesaja 2. Den stolte må slå øynene ned, mens hovmod skal bøyes. Herren alene er opphøyd den dagen. For det kommer en dag fra Herren over herskarene. Alt som er hovmodig og høyt, alt som kneises skal fornedres, og så videre. Menneskets stolthet skal bøyes, og menns hovmod fornedres. Hvordan er det med den stoltheten? Kanskje den største stoltheten min, det har vært jobben min som mann. Jeg har ledet K5 i 36 år og vært dagleder her også. Nå er jeg dagleder i Oase, men jobben min liksom, Koffa, som den kalles. Når folk kritiserte Koffa, så tok jeg det helt personlig. Jeg vet ikke hvordan du er som pastor eller leder, om du kjenner deg igjen, men den kritikken eller at folk er ikke fornøyd, eller... Og så forsvarer vi ofte liksom vårt eget gevir, det som er området vårt kanskje, uten at vi tenker på det. Men er det ikke stoltheten egentlig Jesus hele tiden ikke imot? Man skal opphøye det ydmyk, og ja, det står mange ord om det i Bibelen. Det er ikke vanskelig å finne belegg for det, men kanskje det er vanskelig å oppdage det. Kanskje det er vanskelig å på en eller annen måte få det fram i lyset. For jeg tror stolthet er en utrolig hindring for mange av oss, uten at vi helt kanskje klarer å plassere det, tenker på det. For vi er jo ganske ålreit kristne. Vi gjør det beste vi kan nå. Ja.
Hvis vi pirker liksom borti mitt område, deg, din personlighet, det du står for kanskje. Det du stolt av, eller det du glad for. Og det kan være mye positivt, vet du. Det ikke alltid noe gærent. Det kan være mye riktig på en måte man gjør i livet sitt. Og så blir det til en stolthet, for det noe liksom jeg har. Det som Eivind har. Ja. Så tenker jeg på Peter, som var ute og fisket. Så kommer Jesus. Når jeg spurte Gud før det første møtet, så skal jeg si han har vært utrolig. Det er litt morsomt da. Jeg synes det veldig morsomt med Gud med meg. For at jeg spurte, hva skal jeg tale om? Jeg tror jeg har vært halv på en 7-8 steder på disse dagene. Altså. Det var ikke som Inga som hadde laget den ferdige preken. Veldig god preken. Det har ikke gjort, altså. Men Inga fortalte i går, de som var på møte i går, at den preken, den tok Gud bort. Og så måtte jeg gå ut på tynis og stole på en hellig ånd. Du verden hvor fint var å høre på deg i går, Inga. I forhold til det. Men så fikk jeg bare Lukas 5:5. Dagen etter fikk jeg Johannes 6:6. Nei, Lukas 6:6. Så fikk jeg Johannes 7:7. Så fikk jeg Johannes 8:8. Så fikk jeg Johannes 10:10. Skjønner jeg, en ganske enkelt mann, altså. Men vet du, det en utrolig fordel å være enkel. Vet du, det en gang hvor Jesus jubler. Når det? Han jublet i den hellige ånd. Hvordan så det ut? Hæ? Så det bra ut? Jeg tror det så. Hva sa han? Hva han gjorde for det? Jeg vet ikke hva han gjorde. Men stod, han jublet i den hellige ånd. Er det noen som kan det? Ja, hva står det? Over hva? Ja, hva jublet han over? Ja. Der kommer han, vet du. Dette var åpenbart for enfoldig, som så gamle. Enfoldig er ikke et veldig sånn honnørord i norsk. Vi har sagt at de kommer fra Østfold, liksom. Nei. Jeg prøvde meg på den gang, så jeg hadde sånn foredrag i fotballsammenheng i Østfold, og det var så vidt den gikk inn. Jeg måtte reparere 20 minutter etterpå, og så ble de glad i meg igjen. Men da må vi lese det som står der, da. Og det etter at han sendte ut de to. Det etter at de kom, 72 kommer tilbake og har fiksa det og på en måte på sporet. I samme stund jublet han i den hellige ånd og sa, «Jeg priser deg, far, himmelens og jordens herre, fordi du har skjult dette for vise, oppi her, forstandige, kanskje vi må banke ut, men åpenbart det for de umyndige små», står det. Så sier han det, så alle hører på, og så tar han med gutta sine, disiplene sine, og så sier han, da de var alene, ventet han seg til disiplene og sa, salige er de øynene som ser det dere ser. Dette var en key moment. Dette var et viktig øyeblikk. De hadde gått ut. De hadde fått det til. De hadde fått det til onde ånder. De var på sporet. Det var bra. Husk at navnet ble skrevet til himmelen. Aril, den sier, og så sier han, ja, følg med. Salige er de øynene som får se det dere ser nå. For mange profeter og konger vil gjerne se det som dere ser, men fikk ikke se det og høre det som dere hører, men fikk ikke høre det. Men dere ser det. Ser du det? Ser du at det er så enkelt at du nesten ikke kan tro det? Evangeliet. Alt er gaver. Alt er nåde. Alt er å strekke ut hender. Alt er ikke det jeg klarer å forstå. Finne frem til. Gode forberedte taler. Alle er fornøyde med meg. Ja. Det er bare noe jeg kan få lov til å være som et lite barn. Umyndige små. Det er ikke mye i denne verden. Enfoldig er heller ikke mye i dette landet.
men på Guds måte og få lov til å være enfoldig, enkel, som et barn. Og tar vi ikke imot dette som barn, så kommer vi ikke inn i Guds rike. Vi får ikke del i dette. Vi er så utrolig vant til å få til alt selv. Og dette landet, vi får til alt selv, tror vi. Helt til det kommer en pest, så skjønner vi at vi kan ikke få til alt selv. Vi er dønn avhengig av Gud og hverandre. Og vi gjør alltid motsatt å holde avstand, men neste gang, når dette er over, så skal vi øpe oss komme så nærmere hverandre inn. Jeg gleder meg til det. Så traff jeg et par ektepar som gikk opp på Brandfeldt med Ekeberg, der jeg bor. Folk går ut i skogen da, vet du, når det er korona. Da møter du folk. Og det som er fint nå, er at det første spørsmålet, når du kjenner naboer og sånt, og jeg har møtt, ja, hvordan går det med dere? Det går an å spørre om nå. For alle har jo et eller annet forhold til denne koronagreia. Snakker aldri sånn til naboen før. Snakker om vær og vind og bil. Ja. Kommer ikke ut av det. Så traff jeg det paret da, så snakket jeg litt av sånn, så sa jeg at, ja, når vi hopper til oljefondet ryker og andre fondet, altså, hva er det vi har? Nei, det har vi bare hverandre og Gud, sa jeg. Hverandre og Gud, sa han. Og så ble det sånn, hellig øyeblikk. Jeg tror ikke de hadde Gud på innsida, men det ble bare et øyeblikk. For det er jo sant, vet du. Vi har jo ikke kontrollen. Hva har vi da? Vi har hverandre, og vi har egentlig ikke det heller, vet du. Dypest sett så har vi bare Gud. For hverandre, det har vi jo noen år, og det, ikke sant? Det er så enkelt. Og når Roy Godwin, mange av dere kjenner til han og bøkene hans, og blitt uav på Bønfoslo, og kommer journalist bort inn. Det stod jeg så fortalte om alle disse fantastiske helbredelsene i Falde Brennin og det stedet og alt det som har skjedd. Også. Ja, hvordan får dere til? Liksom? Hvordan, hva gjør dere? Vi er veldig opptatt av 3-4 punkter, ikke sant? Og finne ut hvordan. Vi vil gjerne ha det samme. Selvfølgelig vil vi ha det samme. Så står Roy der, altså. Han er så høy. Noen tenner som står sånn. Han er en ganske enkel mann, altså. Og jeg har reist mye med de, begge to. De er så enkle, at jeg føler meg veldig... ydmyk? Neida. Hvordan får du til, sånn? Being helpless. Klarer du det? For at Guds under skal skje. Helbredelse kommer. Folk blir gjenopprettet. Alt det som står i Apostlenes gjerninger, det skal skje, og det skjer. Men hvordan skjer det? Being helpless. Kanskje er nettopp det vi ikke klarer. Det er ikke så vanskelig å være hjelpesløs, er det det? Ja? Jo, det er vanskelig. For det er ikke forventet at vi er hjelpesløse. Mange apper har jeg ikke nå som jeg kan... Hvor mye har vi ikke kunnskap da? Vi vet utrolig mye. Vi vet alt for mye. På en eller annen måte. Så kommer Peter. Tilbake til Lukas 5:5. Så kommer snekkeren. Jesus. Snakker til fiskerne. De har fisket hele natten, altså. Og de har fisket ganske mye. Jeg tror de er ganske gode til fiske. Er det noen som er skikkelig gode fisker her? Kom igjen, da. Jeg er ikke fisker, altså. Er det noen som er glad i å fiske, da? Kan vi ta den litt hyggeligere måten? Som er glad i å fiske. Det er mange i Norge som... Jeg har kjørt der fra Røros og hit, og det er mange som står ute i elva og fisker. Jeg synes det er litt kult å se på. Jeg har aldri stått og fisket. Jeg fisket en gang, og da satt kroken seg fast, og siden har jeg ikke fisket. Og kona, vi var på en hytte, og så liksom, fikk jeg fiskestang til 40-årsdagen, og skulle lære å fiske. Jeg synes det hørte så bra ut. Og så øvde vi inne. Og så satt den kroken seg fast, og så var den kroken ødelagt, og så snor i ledet kvadrim med. Og så var vi nede på tisleia der, med gol der, og så skulle vi fiske, og så... Jeg prøvde en gang, jeg, fiske, og så... Så jeg hadde kanskje møtt Jesus, men det er snekkeren som kommer, da. Han var jo snekkeren, han var jo ikke fisker, Jesus. Med disse gutta,
de kunne fiskes. Og vi menn mest, vi kan jobben vår ganske bra. Vi ganske, ja, det vi gode på da. Det. Jeg vet ikke om du som fisker hadde likt å prøve hele natta, så kommer en eller annen sneker og sier at legger du på andre siden da. Lunsjen bare... Har du prøvd dette noen fiskere? Jeg har noen fiskevenner, jeg har prøvd noen forslag, så da kommer... Åh, nei, fisken biter ikke der, skjønner du, den biter ikke sånn, og det ikke sånn. De kan masse om det, hvor du får fisk. De hadde ikke fått noe. Ok da. På ditt ord. Er det nøkkel. Som kan bryte, ikke bare en stolthet med alle våre hindringer. Enten det negative eller positive ting med personligheten vår, men på ditt ord, så skal jeg gjøre det, sa Peter. Når vi gjør ting på hans ord, når jeg har fått lov til å gå på hans ord i forhold til Oase 2020, jeg har fått lov til å gå på hans ord, talt inn til meg om bønnehus. Ikke min idé, ikke min greie. Jeg ikke noen sånn særlig bønnemann, tror jeg. I hvert fall ikke tenkte. Men Gud kalte meg til å starte bønnehus. Jeg fikk en telefon og ble dagleder, og så sa jeg nei. Jeg synes det virker slitsomt. Jeg har vært dagleder i 36 år. Jeg sa til Gud, jeg skal aldri bli dagleder mer. Ja, så ble jeg det. På ditt ord. Når Gud taler til deg. Jeg tror ofte i vår samling så er det veldig flott, og vi ber for hverandre, og vi får bilder, og vi oppmuntrer hverandre. Det er kjempefint, og så er det noen gang at vi kanskje bare blir i det. Og jeg vet ikke hva Gud kaller deg til nå. Jeg vet ikke hva det første skrittet er. Det er akkurat som, i hvert fall jeg har erfart da, kan snakke for meg selv, du kan snakke for deg selv. Men det jeg opplevde bare de siste par årene, at når jeg har gått på hans ord, både dette ordet, men også ord fra folk som har bedt for meg, så har han velsignet det. Forkast, håper jeg, livet ditt på nytt, på andre siden, på en eller annen måte. For det er så lett at vi holder oss fast i det, som er trygt og godt, og som vi tror. Men Gud har jo så mye mer. Det blir så mye mer fisk. Det blir så mye mer resultater. Det er da det skjer. Når vi går på hans ord, og gjør det, motvillig kanskje. For jeg tror at fisken, jeg tror at jobben min skal gjøre sånn, og sånn, og sånn, og sånn, og sånn. Og så ber Gud velsigne det. I stedet for å, på ditt ord, på denne siden, så kaster jeg ut livet mitt. Og hva skjer? Hva er Peters reaksjon, fiskeren, som gjorde dette litt sånn, ja, ja, får vi prøve. Hva skjer? Når Jesus møter, når vi får den alle fisken, når vi får så mye, at du ser at, åh, wow, han kaster seg ned foran Jesu føtter, og sier, gå bort fra meg. Han har allerede sagt han skulle følge Jesus, men den opplevelsen gjør at han skjønner at dette er Guds sønn. Han kaster seg ned foran hans føtter og sier, gå fra meg, jeg er ikke verdig, eller jeg er ikke, sier han. Det er et hellig øyeblikk. Kanskje har du noen sånne hellige øyeblikk. Men jeg tror du brøt med stoltheten til Peter. Og Jakob og Zebedeus sønn. For det som står rett på at de forlot alt. Frivillig. 3 måneders permittering.
De forlot alt. Kanskje stolthet, yrket sitt. De forlot alt og fulgte ham. Og det ditt og mitt kall. Men det ikke alltid med jobben vår. Ofte så har det egentlig ikke så mye med jobben vår. Vi så opptatt av jobben vår. For det der vi mest. Noen ganger. Så hva tenker du i ditt liv nå, hvis du tenker på du som ønsker mer av relasjon til Jesus, eller kjenner at du trenger hans nåde og kjærlighet på ny? Hva tror du Gud kaller deg til å legge bort, legge fra deg? Kan det være stolthet over noe? Vi har hørt om at Oase startet med å vende om. Det var ned på kne. Og jeg fant i disse koronatider, som har vært en velsignelse for meg, for jeg har brukt mer tid med Herren enn noen gang, og gått mer i skogen der jeg bor noen gang. Det har vært veldig godt for meg. Så fant jeg en bønneskammel som jeg kjøpte på Thomasgården, hvor jeg hadde min viktigste fornyelse i livet på retreat. Og så har den bønneskammelen bare ligget under skrivebordet, og så tenkte jeg, det er sånn hyggelig minne da. Jeg sparket litt borti nå. Han ligger der bare. Men så var det en morgen Jesus sa, den der skal du bruke nå, Eivind. Så har jeg liksom gjort om et lite soverom til et bittelite bønnerom på en måte i antasje der. Og så startet jeg. Først så startet jeg en halvtime i bønn i stresslesen. Men så går jeg opp på velsignelsesrommet, jeg kalte det. Og det har vært veldig bra for meg, for da går jeg opp og velsigner de fem jeg skal gjøre hver dag, og barna mine, og hva som skjer og alt dette der. Og så har jeg på en måte hatt mer tid. Eller tatt meg mer tid. Jeg har fått mer tid. Slapp å dra til byen og bruke tid på reis. Og så kunne jeg bruke til Gud. Og på kne. Så kom denne visjonen. Om Oase 2020. Som jeg ikke skal dra nå. Men det var på kne. Og så har jeg funnet ut at når jeg ser opp på det lille vinduet mitt, da, og sitter på kne, og så ser jeg ut hver morgen, og så ser jeg til himmelen, rekker din miskunnhet Gud, din trofasthet når til skyene, og ser jeg på skyene og himmelen hver morgen, så ber jeg Gud tale til meg, et eller annet utifra det også. Og så har jeg skjønt at dette er min posisjon. Og så er det en veldig god bønnestilling. Hvis du har noen i knæra, kanskje. For du har den under her, bønneskammeren. Så starter du med å se opp. Og det er veldig riktig å se opp. For vi starter ofte dagen å se bortover. Hva vi skal gjøre nå, rekke møte. Ja, det skal gjøre det i dag. Herre, vær med meg i dag. Hei, ha det. Nei, sånn, skjønner du? Men når jeg får lov til å være der, hva i dag, Gud? Hva skal jeg tale om i dag, Gud? Hvem skal jeg velsigne i dag? Vet du hva jeg så da? Plutselig kommer en skjære forbi. Og så, ok, jeg har ikke vært så glad i de skjærene. For de er ikke noe glad i katta vår og sånn, så det blir mye sånn bråk mellom disse skjærene og katta, og sånn, skjærene er liksom ikke, yeah. Altså, vet du, Gud kalte meg til å velsigne skjærene. Jeg velsigner alle skjærer rundt meg. I Jesu navn. I hvert fall Jesu navn. Jeg vet ikke om det var mitt navn, men i hvert fall Jesu navn. Og da hjelper det godt. Dagen etter så begynte du å bygge reir rett utenfor. Og nå er jeg blitt så glad i de skjærene, for vi har sett hver dag på hvordan de bygger reir. Tre bare 2 meter utenfor vinduet vårt. Hver eneste dag så jeg gleder meg over disse skjærene. Så begynn å velsign. Velsign heller, står det i Peters brev. La den komme kjapt. Når du er irritert, skuffet, irritert, stå fast i konflikter, velsign. Vi er kalt til å velsigne. Ikke bare fiendene, men velsigne det som vi stopper opp i. Så jeg tror noen av dere skal få lov til å legge fra dere ting i dag. Så skal vi ha noen forberedte veiledere, og så skal jeg få lov til å kjenne etter hva skal jeg få lov til å legge ned? Skal jeg avslutte med en liten historie til på det? Jeg var på Thomasgården flere år etter. Leste en liten bok fra en eller annen sånn
katolsk nonne, tror jeg, sånt nå, så var det bare en setning som stod der. Har du gitt Jesus det beste du har? Ikke at det var noe gærent, ikke sant? Så tenkte jeg, det beste, hva det beste jeg har, eller beste, det som betyr mest for meg, da? Klart, det jo kone og barn, det var ikke det jeg tenkte på. Jeg tenkte på det å score mål, det. Det det beste jeg vet. Det det morsomste jeg vet. Folk blir jo så glade. Og du kan vinne kamper på Lerkendal. Skort mål på Lerkendal, vunnet jeg. Og tapt. Og spilt øvert. Så jeg har opplevd alt i Trondheim. Men så fikk jeg, ja, skåringsgleden, liksom. Det fantastisk, vet du. Å få lov til å oppleve det. Så tenkte jeg, ja, men, ok, Gud. Nå gir jeg deg min skåringsglede. Hvis det et hinder for deg, at det har betydd mer for meg enn forholdet mitt til deg. En veldig enkel bønn. Så jeg bare sa, ok. Nå gir jeg skåringsgleden til deg, Jesus. Og så var det på slutten, etter at programmet var ferdig, så gikk jeg med en tur opp på Kornsjø. Jeg skulle tro det var sånn gudsforlatt sted, men det er ikke, men det var veldig stille der. Men det var bare ett eller to hus. Og så bare gikk jeg bort og ba, og tenkte ikke noe mer over den bønnen. Og så plutselig begynte jeg å kjenne at, oi, wow, hei, pappa, tjei, oi, altså, det er ikke meg, liksom. Jeg ikke noen god danser. Det fikk jeg beskjed om på brudstreisen av kona mi. Og Sina har ikke danset. Nesten, ja. Og så så jeg kanskje, jeg håper ikke noen ser meg nå, for da ringer dem til politiet eller et eller annet, altså. Jeg bare hoppet og danset frem og tilbake i 5 minutter. Jeg kunne ikke stoppe. Så var det bare dagen etter da, på morgenbønn, og så kom jeg tilbake til den lille bønnen jeg hadde bedt. Så når jeg ga Guds skåringsgleden min, så fylte jeg meg med en større glede og dans og frihet enn jeg noen gang har opplevd etter en skåring. Så Gud vil ikke ta noe bort fra deg, men han må få det, så at han kan gjøre ditt noe bedre, større. Så det ikke alltid bare synd og hva skal jeg si, problemer som vi skal prøve å gi fra oss, men det noen ganger vårt beste. Det vi tenker at det meg, det har jeg. Og kanskje har vi en stolthet på det. Så du som følger med på Oase TV og Facebook, sitter i stua di, du som her. Jeg har bare lyst til å invitere deg fram. Egentlig har jeg lyst til å velsigne alle. Og det vi har gjort på disse møtene er at du kan bare komme fram, og så trenger du ikke å si noe. Da kan vi bare velsigne deg et lite minutt eller to, og så er vi litt stille. Jeg pleier alltid å si at jeg velsigner deg i Jesu navn. Kom, Hellige Ånd. Og så bare prøver jeg å lytte til om ånden har noe til deg. Sånn gjør jeg det. Og så vi litt ulike på det, men vi ønsker egentlig bare lytte til Gud for å få tak i all åndens velsignelse fra festeren igjen. Og når vi har begynt å på en måte prøve å hente ned all velsignelse til hverandre, det mye der, altså. Det nok til dere alle. Uansett hva du sliter med. Uansett hvor du er. Det nok velsignelse til oss alle. Men vi må få tak i det. Så lærte vi om barnavase på pastor en gang at det vi skal gjøre når vi skal be og prøve å få noe til andre, det å være en takrenne. Og den ser sånn ut. Klarer vi det? Det øver vi på hver mandag på bønnelse. Så jeg bruker deg som eksempel da, Frank. Herre, hva ønsker du at jeg skal velsigne Frank med i dag? Bare en ny tillit til Herren. Så bare kommer det, og så sier jeg det. Du kan få et bilde, det kan være en skjære, eller det kan være hva som helst. Bare gi det. Øver vi på. Så vi ønsker, og så hvis du har noe som du ønsker å si, så kan vi gjerne be inn i det. Jeg vet ikke hvor vi skal stå inn, Frank. Vi har ikke avtalt litt hvor det beste sted, og er det bare her fremme? Der også. Så dere som Oaseveiledere, og dere som har vært med litt på turné, Rikard og de som, ja, dere som vant til å be og ønsker å velsigne, så kan dere stå der. Det som vi har begynt med litt på bønnesport nå, som er ganske fint, faktisk. Da har vi sånn bønnering, og da har jeg sagt, nå skal vi velsigne. Og de som ønsker å stå på den siden alt ringen og velsigne, de kan gjøre det. De som ønsker å komme fram og bli velsignet, de kan gjøre det. Og hvis du har blitt velsignet, kan du da gå på andre siden, så kan du begynne å velsigne.
Ikke sant? Vi er noen veiledere, men vi kan alle velsigne. Og vi trenger alle å øve på det. Og vi trenger alle å bli utrustet I det. Så derfor det ikke bare vi veiledere og dere. Det vi sammen som søker Gud I en liten stund her nå fremme. Så skal vi fortsatt lovsyn Gud å være sammen. Og så løpen dere kan reise dere. Dere som veiledere, så bare vi ser hvor dere står igjen. Jeg kommer til å være Randvei. Kan ikke dere bare komme frem? Ja, vi har I hvert fall 4, 5, 6 stykker. Og hvis noen andre har lyst til å være med, så bare bli med på det. Thank you.